Nylig tok 71 år gamle Magnus Helland årets første seier på Jarlsberg travbane med Truxbalder. Rogalendingen, som har vært bosatt i Telemark siden 1972, har nå travsporten mest som en hobby. Men med over 1800 seier i bagasjen var det gamle kunster som ble vist frem søndag. Ja, da var jeg fornøyd med meg selv. Jeg må si det, for jeg visste han var lite spilt, det var ikke noen som hadde tro på han. Og jeg greide å holde han på beina foran til å forsvare seg og vinne det løpet, da var jeg fornøyd med meg selv. Ja, jeg har jo 4 års læretid i handel og kontor og lærlingebrev, så jeg drev jo på med det et par år, men å sitte på kontoret og se ut vinduet når du visste du kunne gå ut og kjøre med hest, det passet ikke for meg. Det beste av minnet er jo den jeg vant Jakob Meyer med Toddy. For det var jo 4. gangen han startet Jakob Meyer, og det var jo gode kusker før meg som hadde kjørt han, så jeg var vel den dårligste av de da, som endelig greide å vinne med han. Så det var jo stort. Vi vant både kvalifisering og finale. Helland hadde sine beste år på 80- og tidlig 90-tallet, perioden mange omtaler som gullalderen i norsk transport. Nei, den gangen så var det jo ikke spilleskjapper av noen ting, og det var mer samhold på travbanen. Og så ble det jo den der gullalderen, og da tok de av for transporten, og da begynte de å ansette et drøs med folk, og jeg er redd for det at det gikk vekk i lønninger og alt mulig. De tenkte ikke på at det skulle komme nedgangstider. Og det har du vel fått merke nå. Hvordan ser du på fremtiden til transporten? Nei, den ser jeg mørkt på. Hvorfor? De påstår disse greier på at det aldri har vært spilt så mye som det er for transporten, men det har jo aldri vært så dårlige premier. Hvis du sammenligner premienivået i 1980 og kontra i dag, så ser du på kroneverdien. Magnus sier selv han gjerne vil bli husket for sine sterke meninger, men han legger heller ikke skjul på at hesten som individ har betydd mye for hans liv, samt at han har vært en mann med tett kontakt med grasrota. Når jeg kommer ned hesteringen og du kjører en hest, står med 10 uplasserte. Og du gjerne greier å få en 6.-7. prem på den, og eieren er jo så glad de griner. Jeg har vært ut for et rart tilfelle. Jeg kjørte en hest som heter Karint for en sørlending. Og den vant jeg med på Jarlsberg travbane, og gubben hadde jo tatt seg et par drammer da, men jeg kom inn, han kysset meg, og jeg måtte jo springe omtrent, for han hadde drevet med hest i 30 år, og aldri hatt en vinner i totoløp. Det husker jeg skrekkelig godt. Jeg sier det jeg mener. Mange har blitt sure, men jeg står ved det jeg sier. Så det kan godt være at jeg er litt rå i kjeften og sånn, men jeg mener ikke noe med det. Altså, jeg har alltid vært glad i dyret. Og mange hester har jeg en voldsomt god kommunikasjon med. Hester som gjerne har vært voldsomt strie, og så har jeg gjerne greid å finne akkurat den måten å holde på tommene, så det roer seg. Og det å være skrige og herje med en hest, det blir bare vondt vær, og du må prøve å holde deg rolig i de situasjonene, så merker hestene. Og hestene er voldsomt følsomme dyr. Nå er det jo bare hobby, for nå er jo ansatt i Norges største firma, NAV. Så det er jo kjekt å ha litt på utsiden, kan du si. Så lenge helse holder, så vil jeg prøve å kjøre for å få tid til å gå og sånn, så lenge du kjører andre hobbyer. Og for dagen til å gå og treffe venner og kjente og sånn, så vil jeg kjøre så lenge helse holder.